så begynte jeg som sagt da i primærhelsetjenesten. Og her har jeg møtt på veldig mye covid-pasienter. Jeg får covid-pasienter henvist fra fastleger, jeg får de fra frisklivssentral, og noen har bare hørt om meg til å ta tilfeldig kontakt. Jeg vil bare, før jeg begynner med selve, altså fortelle litt om hva jeg driver på med, så vil jeg bare nevne, som sikkert mange andre har nevnt her også, litt sånn forskjellige typer covid. Man har jo det vi kaller for et alvorlig og moderat forløp, som man i starten av covid-pandemien så for seg at dette var de pasientene vi kom til å få inn, og som hadde behov for rehabilitering. Dette skulle være hovedandelen. Det er de pasientene som ble innlagt på sykehus, som vi møtte på sengepost og intensivavdeling i starten, ofte respiratorbehandlet, med respirasjonssvikt og da med ARDS ofte. Og så har du da hovedandelen av covid-pasientene, som er de som får milde til moderate forløp. De er ikke de vi møter på sykehus, og de har milde symptomer i akuttfasen. Så jeg var jo litt spent da jeg skulle begynne som fysioterapeut i primærhelsetjenesten på hva er det jeg kommer til å møte på. Jeg visste at jeg kom til å få covid-pasienter, men jeg var litt spent på hva er det faktisk som kommer til å møte meg. Og det jeg så, det er jo det at disse alvorlige covid-pasientene, de har jeg så å si nesten ikke møtt på. Jeg har hatt kanskje en eller to stykk som jeg har fulgt opp, eller så har det vært de pasientene som har et mildt til moderat forløp. Få av pasientene jeg har hatt her, de har hatt behov for sykehusinnleggelse. De har vært klart seg fint gjennom akuttfasen av sykdommen. Hatt sånn influensalignende symptomer, men egentlig lite respiratorisk, altså, og lite altså, metningsfall, lunge, altså, behov for oksygen og så videre. De ser jeg ikke. Det er ofte unge pasienter, og med det så mener jeg da pasienter i arbeidsfør alder, som rett og slett har en hektisk hverdag. De har ofte et hektisk jobbliv og et hektisk familieliv, og skal prøve å få alt dette her til å gå rundt. Symptomene de kommer med, opplever jeg i hvert fall som litt diffuse, eller ikke alt, men noe av det kan være litt sånn vanskelig å få helt taket på hva er hva, ikke sant? Det er ofte pustevansker, og som de presenterer, uhensiktsmessige pustemønstre og litt sånn brystsmerter ved, som er respirasjonsavhengige. Ofte så er det, mange beskriver det som om at de ikke får nok luft inn når de trekker pusten. Andre kan beskrive det som at de nesten får litt sånn stikkende smerter ved dyp innpust. Mange har en redusert styrke og utholdenhet, eller de fleste. Så er spørsmålet om det er på grunn av covid-sykdommen, eller om det er et resultat på grunn av at man da har vært inaktiv i etterkant av sykdommen. De fleste har fatigue, svært slitne, prøver å hvile mye, men klarer ikke å hente seg inn igjen. Klarer ikke da å stå i jobb ofte, og klarer ikke å holde styr på barn, kjøring, henting, matlaging, husarbeide, alt som kreves. Noen har angst. Mange har det vi kaller for en slags hjernetåke. Nedsatt konsentrasjonsevne og hukommelse. Og mange har søvnproblemer. Jeg har notert her en erfaring jeg i hvert fall sitter igjen med, det er det at det er lite målbare funn. Og med lite målbare funn så mener jeg det at pasientene kommer inn og beskriver en tungpust eller en hjertebank. De har vært hos lungespesialister eller hos fastlege, fått undersøkt spirometri for eksempel, tatt bilder, gjort undersøkelser, men har egentlig ingen konkrete funn på de undersøkelsene. Jeg finner heller ikke noen konkrete ting når jeg da bruker for eksempel pulsoksimeter, måler metning, vurdere pulsrespons, sjekke blodtrykk, så er det alt er greit. Noe som kan være litt sånn også vanskelig for disse pasientene, da mange opplever da at det er ensbetydende med at man ikke blir trodd, med at man ikke finner noe konkret på disse målingene.
Til slutt så har jeg skrevet her at allerede nær utmattelse før covid. Og det er en erfaring som jeg sitter med. Jeg vet ikke om det er hos alle, men mange av de pasientene jeg har møtt på beskriver et hektisk jobbliv, et hektisk familieliv. Alt har gått akkurat godt rundt, og så kommer covid som den siste dråpen som får det begeret å renne over. Er i hvert fall det som jeg har erfart med de pasientene. Så de kommer til meg. Ofte da har de vært ganske frustrerte, vært sykemeldt over lang tid, har ikke helt visst hvor de skal gå enn å få hjelp og så videre. Og er mange ganger litt engstelige for hva dette er. Hvor lenge skal dette vare? Hvordan skal de bli bedre? Hvordan skal de klare å komme seg tilbake til jobb og så videre? De har lest mye ofte. De har lest veldig mye informasjon om covid. Det finnes mye informasjon som man kan lese om. Og mange har jo visse ideer om hvordan, altså hva dette er og hvordan de skal løse det, men så er det det å få litt hjelp og veiledning underveis. Jeg synes det er veldig viktig for disse pasientene å gi dem en god undersøkelse. Rett og slett fordi at mange roer seg litt, rett og slett når de får se at ok, men dette her går fint. De klarer å faktisk prøve å presse seg litt uten at det skjer noe farlig. Og det er trygt for mange å bare kunne gjøre det her hos meg under litt trygge omgivelser. Jeg synes selvfølgelig det er greit å få de snakke med fastlegene hvis det er noe jeg ønsker at de skal undersøkes videre på. For eksempel hvis de kommer inn med brystsmerter, en pulsrespons som jeg ikke får helt til å stemme når jeg skal ha de på tredemølle. Altså, sånne type ting vil jeg veldig gjerne da få de videre sendt og få klarert for trening før jeg setter i gang med behandling hos disse. Men med undersøkelse så vil jeg gjerne ha sykdomshistorien. Jeg vil vite litt om sykdomsforløpet, både i akuttfase og hva som har skjedd i etterkant. Jeg vil også vite litt om funksjonen deres i forkant og hva de nå klarer. Jeg synes det er veldig greit å bruke litt spørreskjemaer, både for min egen del, men også for pasientene sin del, så de kan se et klart mønster på ting. Altså hvor slitne de er, hvor tungpustende de er, og jeg kan også bruke det for å reteste, sånn at de også kan se at de blir bedre. Jeg bruker ofte MMRC, som er en dyspneskala, en måling av dyspne, og jeg har også brukt fatigue assessment scale, som kan, sånn at pasientene kan få gradert litt hvor slitne de er og hvor mye fatigue de er. Så vil jeg selvfølgelig også teste de med fysisk kapasitet. Det går for eksempel an å gjøre 6 minutters gangtest. Det går an å gjøre en tredemølletest eller en shuttle walk. Jeg, på grunn av hvordan det er her og plassen jeg har her, så er det tredemølletest som er absolutt lettest for meg å få gjennomført med de pasientene her. Da bruker jeg ofte glitreprotokollen, som er utviklet av LHL. Og da kan jeg også få monitorert både puls og metning, og jeg kan også vise til pasientene hvordan de ligger an underveis i testen. Får jeg noen unormale funn, så stopper jeg selvfølgelig testen, og da vil jeg ofte ta kontakt med fastlegen og ber de om å undersøke litt videre. I tillegg så bruker jeg da Borg-skala, som er en skala som, hvor pasientene selv kan rapportere hvor slitne de er. Her er den. Jeg tenkte jeg bare tar den med. Det er sikkert veldig mange som kjenner denne godt fra før, men jeg bruker den mye. Både under testing, men også under behandling. Det er en skala som du kan bruke for å gradere en subjektiv opplevelse av noe. For eksempel dyspne, grad av slitenhet eller smerte. Det er veldig greit å forklare, bruke litt tid til å forklare pasientene skalaen, sånn at de forstår godt hvordan det kan brukes, og da kan de også fortelle meg hvor slitne de er, og vi kan bruke den til å dosere intensiteten på treningen eller på behandlingen som vi gjør. Ja, så kommer vi til behandlingen.
Og det kan jo kanskje virke litt skremmende for mange med covid. Altså, dette er noe nytt som har kommet, og mange tenker kanskje at dette er noe som vi ikke vet helt hvordan vi skal løse, men det er faktisk, altså dette her kan vi. Treningen og opptreningen av pasienter er ikke noe nytt. Det handler bare om å finne et nivå hvor pasientene kan starte, og bruke tid på en god undersøkelse så de føler seg trygge. Jeg synes det er viktig å finne ut av hva pasienten har gjort tidligere og hva de liker å gjøre. Ofte så er det ikke så viktig akkurat hva type trening man kommer i gang med, men man skal komme i gang med noe. Og det er jo viktig at pasientene er motivert til å bli med på det vi skal gjøre. Noen er også litt redde for å skulle begynne å trene. De er slitne, og det å være sliten er jo litt sånn ensbetydende med at man ikke skal slite seg mer ut for mange. Så det kan være litt greit å bruke tid på å forklare hvorfor ønsker vi at de skal trene. Veldig ofte så ønsker vi at de skal trene for at de skal ha mer kapasitet i hverdagen. Øke hvor mye, altså øke den fysiske kapasiteten slik at de klarer mer. Og mange har da som sagt en hektisk hverdag. Det er greit å prøve å få implementert treningen i noe de allerede gjør. Så jeg har skrevet ned litt her hva slags type trening og hva jeg holder på med disse pasientene. Veldig mye er informasjon. Også det å prøve å rydde litt i den informasjonen pasientene allerede har. Jeg personlig er veldig glad i å sette pasienten i gang med kondisjonstrening. Så det blir ofte det hvis ikke pasientene har noen preferanser som de ønsker å holde på med. Sette de i gang med intervalltrening, men forklare da altså hvilken intensitet de skal være på, og hvor slitne det er greit å bli. Gjerne også da at de kan gi meg litt tilbakemeldinger fra gang til gang om hvor slitne de er i etterkant, for mange opplever den slitenheten litt senere. Jeg vil alltid ha med litt styrketrening for at de skal få en, altså trent store muskelgrupper. Mange får en muskelsvakhet etter sykdommen, det er slitne. Kjapt bare om lungefysioterapi. Veldig lite slim hos disse pasientene. Veldig lite konkrete ting, men mange har et litt sånn uhensiktsmessig pustemønster. Så som sagt så prøver jeg å få det i gang med pusteøvelser, sånn at de kan bli litt mer bevisst på sin egen pust, og det går an å bruke dette også som avspenning. Og jeg prøver å hjelpe dem litt med hverdagen. Forklare litt hvordan de skal hvile. Må de hvile like lenge? Kan de hvile uten å sove? Hvordan kan vi løse dette her sånn at de best mulig kan få hvilt på en god måte, men også klare seg gjennom med resten av dagen. Aktivitetsregulering og gjenopptakelse av arbeid er også noe vi snakker en del om. Så til slutt så har jeg bare lyst til å si litt om min erfaring med behandlingen. Pasientene bør ha et klart mål, eller finne et klart mål for behandlingen. Med det så mener jeg at mange av pasientene, altså symptomene er såpass diffuse, så det er veldig godt for de å ha et klart mål å jobbe imot. Når alt annet kan være litt sånn vanskelig å forstå og hvordan de skal løse. De har behov for mye informasjon, spesielt om hvordan å forklare hvorfor de nå skal trene, spesielt hvis ikke de er vant til å trene fra tidligere. Øke fysisk kapasitet for å mestre hverdagen bedre, er det jeg ofte forklarer de. Og ikke bare bli mentalt sliten, men også bli fysisk sliten kan være godt for mange, som har sittet mye i ro nå, over lang tid. Yeah. Jeg vil bare til slutt nevne denne siden her, som jeg har hentet mye informasjon om fra. Dette er Sunnaas, altså regionalt kompetansesenter for rehabilitering, sin side, hvor de har samlet veldig mye god informasjon, også om fysioterapi og trening. Ja. Jeg tror jeg gir meg der, ja. Ja. Takk.